Jeg skjønner ikke ingenting. Hva vitsen med å plassere insekter der? Hun blir sikkert bare irritert. Du leker med flua di. Ok, Sally. Nå må du plante avlyttingsutstyret og flytte Isabels kontor. Men først må hun ut derfra. Har omprogrammet senderne hun brukte på vennene dine med en ny musikk. Når du har plassert den rundt i rommet og jeg aktiverer den, kommer hun løpende med en gang. Hvordan vet du dette? Fordi hun tilfeldigvis er en musikksnobb, og jeg skal gi henne en dose av noe hun ikke kan utstå. Ekte pigtrådmusikk. Jeg er heller ikke så glad i pigtråd. Nei, jeg mener bare få senderne på plass. Aktivere senderne med pilene mine, så kan vi kjøre i gang.